Stig på igjen. Nei, men god dag igjen. Hva det greier? Jeg fant en liten plansje med noen hebraiske bokstaver på. Og det synes jeg var så interessant at jeg ville ha den her. I Norge, i Sør-Norge, i et fylke som heter Telemark, i Saura kommune. Der bor Torbjørn Holm, en treskjære som vi skal følge i to episoder. Torbjørn har en egen evne til å forme bibelske motiver i treverk, når han bor i idylliske omgivelser, finner han inspirasjon til stadig nye motiver. Drageskrueportalen viser i symbolet mye av det som opptar Torbjørn til daglig. La han selv forklare prosessen og innholdet. Ja, stig på! Og god dag igjen! Hei, hei! Hei! Det var jo en helt annen plank. Hva skal vi til med nå, ja? Ja, hva er det? Det jeg holder på med nå, det er vel egentlig at jeg prøver å mørkelegge det som jeg vil ha baka for figuren. Også for at jeg skal tenke kanskje kunne vært aktuelt også vise før jeg blir helt ferdig nå. Det var bra du kom nå, fordi at nå er jeg halvferdig med den. Og da får du se hvor jeg har priklet og hvor jeg ikke har gjort det med spiker da. Ok. Men du, har du vært med malerposten her, eller? Nei. Her er ikke til farvelagt noe enda. Ingenting. Ja, men det er jo så blått. Ja, det er naturlig blåve. Ja, og jeg er det samme som fargeblanken, ja. Det, der har jeg også samme problemet. Eller, hva skal vi si, fenomenet. Ja. Det er det at hvis det blir liggende for lenge før det blir skjært, så får du blåve i det. Du, den forrige planken, så hadde du tallet 666. Ja. Og her har du din boble. Hva i all verdens dager tenker du egentlig? Ja, hva er tanken bak den, ja? Jeg hadde tenkt at den skulle jeg på en måte fremheve, på en eller annen måte. Og da hadde jeg tenkt at den skal være inni en sånn liten sånn, markere en liten boble, som du kaller det, da. Fordi at det dessuten så var litt mye plass her også, så jeg måtte gjøre noe med plassen der for å fylle ut tomrommet. Mm. Men da står vi overfor et problem. Her kan vi enten lage den mørk eller lys. Ja, eller prikke eller ikke prikke. Eller du kan prikke alt sammen. Men jeg har tenkt at jeg vil i hvert fall spare det partiet der. Men da står vi overfor et problem som kanskje vi kan ta oss og kikke nærmere på. Ja. For det, jeg har vurdert litt frem og tilbake om jeg skal ha den lys eller mørk. Den er det der. Så jeg tenkte jeg kunne ta deg med på prosessen. Så har du muligheten for å lage den mørk for eksempel, og spare den lys. Eller motsatt, du kan ha den mørk, og du kan spare lyspartiet rundt her. Hva synes du hadde vært det beste gjort der? Har du på meningen om det? Jeg synes at hvis du slutter å prikke her, eller her, så vil det se veldig rart. Stemmer. Akkurat. Jeg hadde gjort det rundt hele bobla, latt bobla vært igjen, og bare latt den være sånn, kanskje. I hvert fall se etter du har prikket. Ja, den kjøper jeg. Fordi at det må være en hel tid, det må det være. Hvis du på en måte begynner med noe, hvis du har sagt A, så må du si B. Ja. Som regel lønner det seg. Ikke, ja, ikke bare på dette, men på andre ting også. Men da har vi liksom på en måte vært igjennom litt av hva som kan være lurt å gjøre her. Altså, dessuten så har jeg tenkt litt på at den andre er jo farve på. Mm. Og kanskje ha litt farve inni her. Rødfarve for eksempel, litt grann. Jeg har vært inne på tanken at det der tallet der, det er jo dyrets tall. Og det har jo merket, det er jo rødt. Den dragen er jo rød.
Ja, uansett så har han... Og dragen og dyr, dyr er vel egentlig for så vidt rimelig samme tingen. Det går i hverandre, slik jeg oppfatter det. Så er dragen og dyrets merke og dyret, da, det er på en måte samme... En del av den samme makten. Dragen er jo Satan. Og dyr er som den makten som Satan bruker. Så det er på en måte... De henger veldig nøye sammen, da. Tallet 666 i motsetning til tallet 7 er et menneskelig tall. 7 er et hellig tall. Hånden står for gjerninger. Det er referert til Matteus 5,30 blant annet. Der høyre hånden er knyttet til fristelser, og dyrets merke handler om hvilken autoritet vi velger å adlyde. Jesus taler mye om de 10 bud. Satan har, ifølge Daniel kapittel 7,25, fått denne kongen til å forandre Guds bud. Og i dag holder størstedelen av kristenheten denne hviledagen, altså søndag. Når vi blir klar over forandringen av Guds lov, står vi på valg mellom å holde den sanne sabbat eller å ta dyrets merke ved å akseptere Satans autoritet. Så har jeg noen greiene her da. Det var faktisk en idé som du kom med når vi kikket på det sammen her. Og det var, hvis vi sier at dette her er de fire første buda, så skjer det noe med de fjerde her. Ser du det? Ja, det er et spesielt bud. Ja. Det er jo det uansett, men du fremhever det veldig bra. Det, tanken var at det kanskje skulle skinne, da. Og det var faktisk du som kom inn på den tanken der. Den kjøper jeg, altså. Den var virkelig interessant. Så det at da lagde jeg en slags sol, da. Mm. Men uten den der, så hadde de 10 bud egentlig sett veldig... det hadde sett tomt ut. Ja, ikke sant? Det er sånne ting jeg jobber med når jeg, for å få en god posisjon, da. Nå er jeg ikke ekspert på området, men jeg har i hvert fall lært så mye at for å få en god komposisjon så må du på en måte fylle opp tomrommene og på en måte gjøre en gjentagelse og få ting til å bli mening med det du holder på med, liksom fremheve det du vil skal bli fremhevet. Og for meg så betyr det fjerde budet en hel del, da. Der er blant annet det som skal skille, lage et skille mellom Guds folk og liksom ikke tar Gud på alvor, da. Jeg tror at dyrets merke handler om å ta Gud på alvor. Og ifølge Danielsboken så er det veldig mye som tyder på at tidsaspektet i loven har mye med dyrets merke å gjøre. Det som Satan da skal på en måte virkelig forsøke å lage en etterligning av, da. Satan har for øvrig, ettersom jeg forstår, en etterligning av det aller meste av Guds sannheter. Har Satan en etterligning for? Jeg hørte et veldig interessant møte om dette der. En av våre fremste forkynnere som tok frem det der. Det synes jeg var et kjempeartig poeng, da. At Satan lager en etterligning av det som Gud har sagt at sånn er det. Men så har Satan sagt, har Gud virkelig sagt? Mm. Ikke sant? Den første løgnen. Men når du tenker nå, så tenker du om... Nå har jeg glemt det egentlig. Så det er... ja, du tenker om Daniel, der det står at han skal forandre tider og lover. Ja. Det er det verset du mener. Ja, stemmer. Ja. Ja. Akkurat. I forbindelse med de 2300 aftener og morgener. Ja, men... tider og lover. Ja, det står at det lille horn skulle forsøke å forandre tider og lov, ja. Mm. Men og er tale, det noe med det der? Tale store ord, ikke sant, mot den høyeste. Så det er jo på en måte en slags blasfemisk bevegelse, som skal på en måte rakke ned på Gud, da, og Guds sak, da. Mm. Så den tiden og loven, hva er det for noe, da? Det får vi litt mer på den andre. Kanskje du skulle hente den andre, så kan vi heller
ta den når vi skal se på den andre. For det at på den her så det ikke så mye om det lille horn. Her det bare begynnelsen. For å begynne med Babylon, løven, ikke sant? Mm. Her for øvrig hentet, det motivet hentet fra en annen portal som jeg har sett i en bok. Mm. Den kongelige norske løven. Og den synes jeg passet så bra på Babylon, fordi at det jo, løven jo det dyre som babylonske rike var symbolisert med. Mm. Så det var liksom en skikkelig artig at jeg kom over den der. Ja, men da dette her Medio-Persia da? Det Medio-Persia, ja. Det symbolisert ved en bjørn da, i Daniels boken. Med de tre beina. Ja, hvis du ser her nå så skal det være tre ribbein da. Ja. Det blir nok tydelig når du er ferdig med det, tenker jeg. Ja, jeg skal legge litt farve, mørk farve rundt der, og da kommer det litt tydeligere frem. Mm. Ja. Mm. Nei, så det fjerde budet, ja. det er sabbaten, ikke sant? Mm. Så det er det vi har lyst opp her. Det er ikke det er noen av de andre. Hviledagsbud, ja. Ja. Mm. Det er derfor du sa det var så spesielt for deg, ikke sant? Ja, det er det, fordi at jeg er jo døpt og konfirmert i statskirken, og der blir det jo ikke sagt så mye om de ti bud da, spesielt ikke det fjerde budet. Og det ble jeg veldig oppmerksom på når jeg tok bibelstudier. Da begynte jeg å skjønne sammenhengen mer av hva tradisjonen er for noe, og hva den egentlig, hvilken rolle den spiller i kirken. Da ble jeg veldig oppmerksom på det. Og det er egentlig det jeg har prøvd å framheve her, at de ti bud er egentlig veldig viktig. Du finner dem igjen i oppenbaringsboka. Veldig tydelig i 12. og 14. kapittel om de ti bud da, de helliges tålmodighet og de som holder Guds bud. Det er noe som går igjen, ja, og det er de som virkelig står på Guds side, det er de som holder seg til Guds bud. Sånn at det er et veldig viktig poeng da, hvis man skal virkelig gå inn på å tjene Gud helt og fullt, så kommer du ikke utenom det. Det fenomenet der. For kristenheten i dag er jo egentlig i et mørke da, sånn som jeg opplever det, så er det et hull der, når det gjelder akkurat kunnskapen i ti bud. Og liksom fremheve de slik som Gud har gitt dem da, i sitt ord. Og ikke ni eller ti, ja. Ni eller åtte av dem, ikke sant? Ja, ikke sant? Alle ti gjelder like mye. Det er ikke bare ni bud, men det er alle ti. Ja. Kan ikke dele dem opp også? Nei, det blir feil. Da kommer man i en blindgate, liksom. Ikke sant? Det er vel det samme som at bestemme at bursdagen din skal flyttes til en annen dag, ikke sant? Ja, det er noe i den gata der. Jeg tror Gud han er ganske nøye når det gjelder de tingene der. Kanskje mer enn de fleste kristne tror, da. Det virker i hvert fall sånn. Kan virke sånn. Og det som er et av poengene her da. På portalen så har jeg markert det fjerde bud nederst på budrekken til venstre. Det er fordi det fjerde bud har blitt forandret. Nettopp det budet som handler om tid, det lille horn i Daniel 7, taler om et annerledes rike som skulle forandre hellige tider og lov. Når det gjelder Guds seil, så inneholder det alle kriterier for et seil, nemlig navn, herskområde og titel. Navnet, Herren i Gud, og herskområde, himmel og jord, og titel er skaper. I Esekiel kapittel 20 så er sabbaten et tegn på pakten mellom Gud og oss, og i 12. verset så er det tegnet på helliggjørelse. Jesaja 66:23. Det skal skje fra den ene nymåne til den andre, og fra den ene sabbat til den andre skal alt kjød komme for å tilbe for mitt åsyn, sier Herren. Det første dyret, som er en løve, er det første rike i profetien, som representerer Babylon, fra 612 til 538 før Kristus. Kong Nebukadnessar av Babylon så i det andre kapittel en lignende parallell, der han så en statue hvor han var hodet av gull. Ettersom at kongen ville at profetien skulle fortsette kun med sitt eget rike, laget han en statue av rent gull.
som alle rike måtte tilbe, ellers ble de kastet i en ildovn. Ettersom at Daniels bok kunne ha endt med at de tre vennene til Daniel ble brent opp i en ildovn, viste Gud sin store makt ved å redde dem ut av ilden. Og som Gud sa, endte Babylon i 538 før Kristus med at Medo-Persia erobret Babylon. Riket vokste i ca. 200 år før de ble knust av Alexander den store i 331 før Kristus. Du sa du ikke hadde så veldig mye igjen her. Jeg har ikke veldig mye igjen nå. Nå er det litt avslutningsmessig, så tenkte jeg at jeg skulle ha en liten sånn en detalje her på hver side her. Så da kan jeg bare begynne og så skjer vi ned her. Men du, den tredje engelen, det er jo tre engler i åpenbaringen. Ja. Ja. Hva skjer med en tre egentlig? Skal den være på et bord over, eller? Den blir svevende midt imellom. Det er bestemt nå, da. Så det blir liksom en hel skulptur, da. Ok, så når er den ferdig, da? Den er ferdig allerede. Så uff, kan vi ta og se på den etterpå. Du har vært på hogget igjen. Ja. Det er for lenge siden du var her sist, så. Ja. Så det har skjedd litt, da, kan du si. Vi får ta ut og kikke på det etterpå. Ja. Henge det opp, og så får vi se til slutt. Ja, nei, det gleder jeg meg til. Rekker forhåpentligvis det i dag. Ja, får håpe det. Ja. Men du, hvorfor valgte du å ta et belte på engelen egentlig? Hva er vitsen med det? Ja, så det står jo det at han hadde et belte på seg, da. Det står jo det. Gjør det. Og du ser jo det at det passer jo med belte på kjortel. Nå i dag så har jeg på meg litt sånn bibelske klær, faktisk. Jeg har på en kjortel som jeg har sydd i et stykke. Derfor så ble jeg litt kort på armene. Men belte, det må man ha, vet du. Det hører liksom med det, på en kjortel. Det gjør det. Så blir det liksom litt feil. Ja, det blir sånn litt rart. Det passer veldig godt da, med et belte. Så. Ja, da kan vi faktisk snart gå løs på å male dette her. Åja, men skal du ikke gjøre noe her da? Vi kan, jo, der har vi en liten detalj som vi kan gå løs på først. Den har vi nesten glemt, ja. Den hadde vi glemt, ja. Det er svi, vi kan bruke svipen på følehornet på denne der, har jeg tenkt. Det har faktisk en svipen liggende seg. Det kan vi gjøre først, ja. Det kan vi gjøre. Da vil jeg ha en liten detalj her på, dette er jo snuta på løven, da. Ja, nok brent her, ja. Kan vi ta øyeppel litt, Anne? Sånn, da har vi som en sånn liten... Sånn, ser du? Det blir bra, det. Det holder, tror jeg. Hvis du tar på avstand litt, så ser jeg at det er i hvert fall i gang med noe her. Ja, ikke sant. Men hva slags farge skal du sette på her? Du skal ikke male. Der skal jeg ha farva, jeg skal ha laget av bark. Ja, av bark. Jeg har laget pulver selv. Ja. Og du har den ferdig, ja. Til prosjektet der. Jeg har tatt furubark som jeg har brent i steikommen. Hvis du har blandet den i kokt innholdet, så får du en sånn slags, den herder. Den fungerer nesten som lakk. Derfor egner den seg som malemiddel, da. Så hvis du skal lage farver selv, så er kokt innholdet en grei malemiddel. Nå har jeg sittet og vurdert og tenkt litt, og jeg vil ha lyset, det kommer herfra. Så det betyr at det blir mest skygge her, og så blir det lysere her. Derfor begynner jeg her. Ok. Så, men skal det bli noe farge i den bobla?
Nej, den ska vara lys, hade jag tänkt. Så den blir sån då. Ja. Så du ska inte oljen då bara sån för att ta vare på. Jo då. Men då brukar vi reinlinolja. Okej. Okay. Eller såpe. Det är möjligt att jag kommer att bruka grönsåpe bara. Ja, okej. Okay. Det är också något som är grejt att bruka på treverk, grönsåpe. Men fungerar det att bruka måla veranda med grönsåpe då? Menar du utvändig? Ja, sån utvändig. Nej, det är helst invändig det då. Ja, men det här ska ju stå ute då. Ja, ska det. Ska det räkna nog. Så nu är det där här är ju lyst kan du se. Si. Jag kan, hvis du ser på den där så ser du att det är en del mörkare. Ja. Så jag kan gå över en gång till efterpå. Ja, då blir det kanske nött eller oavsett. Men det är lurt och så börja lite försiktigt. För det att då har du möjligheten för att spara att lyse partier i skuggen för att hvis du ser i skugge. Skuggen är inte det är flera valörer i skuggen. Hvis du ser på något ser du det att den skuggen här är mörkare än här. Skuggen är olika valörer. Mm. Alltså en svag, stark och extra stark och sånt. Ja. Eller mörk, lys, lysare. Det är ett poäng då. Och så spara att någon lyse partier i skyggen. Ja. Och då är det ju ett poäng att veta hur man ska göra det då. Så då kan man ju se på vad andra har gjort för som är god på det. Ja, då klarar vi på med lite blodsaker här. Nej, ja, du tänkte sån ja. I hodet mitt så hadde jeg tenkt også la det henge ned noen sånne da. Ja, det var det jeg tenkte også. Det går an å få til. Det må man spikke flis og lim på også. Ja, det kanskje det smarteste. Ja, det er godt mulig at jeg kommer til å gjøre det. Ja. Nå ser du at det begynner å nærme seg at vi kan henge den opp. Så dette her, hva er det du setter på egentlig? Det er grønnsåpe. Ja, det var det, ja. Grønnsåpe og vann. Så det fungerer veldig bra. Hva er det som skjer med veden da når du gjør det? Det blir sånn fettlag, fetthinne utenpå, og så blir det sånn veldig naturlig matt hinne. Ja, det jeg synes er så fantastisk fint med grønnsåpa. Okay, så på treverk så får du en sånn naturlig glans, uten at det ser som lakka da. Det blir sånn matt, matt hinne. Samtidig som at han er liksom feit da. Okay. Det blir en feit hinne utenpå bare, som beskytter treverket da. Ja, så han blir ikke solbrent på en måte da? Ja da, det beskytter treverket. Når man fortsetter å gjøre det da? Ja, altså dette er egentlig mest ideelt til innvendig bruk, vet du. Grønnsopp er jo ikke, egentlig utvendig prenering. Nei, da er det bare å henge det opp, ja. Ja, men da henger vi opp, da. Ja. Da tror jeg vi gjør det. Det gjør vi. De tre englene i portalen er et trefoldig budskap. Man finner i åpenbaringen det 14. kapittel, og det at de blåser i basun er egentlig en advarsel. Fordi i gammeltestamentlig tid så blåste man i basun hvis man ble angrepet av en fiende. Den første engelen handler om å tilbe Gud og gi ham æren, som skapte himlen og jorden, i motsetning til utviklingslæren. Den andre engel, Babylon er falt, handler om kirkesamfunnet som har falt fra den rene lære, og i det 18. kapittel så blir de kalt ut av sine respektive menigheter. Og den tredje engels budskap handler om dyrets merke. I kapittel 12, 17 står det: De som holder Guds bud og har Jesu Kristi vittnesbyrd. Med andre ord, de som holder seg til alt det Jesus sa og gjorde. De følger lammet hvor det går, står det en annen plass. I det 14. kapittel og vers 12 så står det: Her er de helliges tålmodighet. Her er de som holder fast på Guds bud og troen på Jesus. Dette med Jesu tro.
det en dyptgripende ting. Det handler rett og slett om å ha samme tillit som Jesus hadde til sin far. Det det vi alle burde bestrebe oss på. Torbjørn Holm meldte seg på en av Norges største treskjærekonkurranser på Dyreskuplassen i Seljord. Han vant andreprisen i andreprisen. Gratulerer så mye!